Hei alle sammen, og velkommen til Clash Royale video. I dag så tenker jeg å se hva vi kan åpne opp her. Nei, ikke så veldig mye å åpne opp her egentlig. Skal vi se, vi kunne ta og levele opp min... Nei, det kunne vi ikke. Nesten er vi trenger litt igjen her, ser jeg. Jeg trodde vi kunne levele opp, men da gir vi bort det litt kort. Sånn er veldig viktig å gjøre. Og så ber vi om kort, og vi vil gjerne ha musketer. Så hopper vi inn i en kamp. Jeg tenker at vi skal prøve det standarddekket vårt først. Og så ser vi hvordan det går. Veldig viktig å gjøre lykke til med hashtag tommelup. Tusen takk, skrev han. Tusen takk. Veldig bra, veldig bra. Skal vi se. Vi kjører på med... jeg tror vi skal bare... Ok, vi kjører på der, sånn. Og så tenker vi bare litt grann hva vi gjør der. Setter vi den der, setter vi den der. Sånn at han får litt damage på seg, det er bra. Kommer nå må... Nei, det er jo ikke vits å ta de der. Kjempen går jo vekk den, så... Sånn er det. Der blir det. Han setter ut en hoggerider, han får ganske bra damage, og fryser han ikke tide, han var litt treig, dessverre. Men la oss nå lade opp vår kjempe, så skal han få lov å... Nei vel, han skal kjøpe barbarer, barbarer. De... Så lenge og greit, så setter vi den der kjempen foran, slik at vår godeste trollmann kan få litt... Nei, der forsvant trollmannen. Men, vi prøver. Ah, så klart blir det svist opp av de der fordømte der, da. De der er så irriterende, men det er greit. Han kjører fortsatt en hoggrider, han får nesten ned tårnet mitt. Det vil si at jeg må gjøre en dramatisk vending her, hvis ikke så... jeg fikk ned tårnet. Så det, da gjør vi en slik en der, bare for å gjøre det. Og så gjør vi bare den der. Han får sikkert ned tårnet mitt. Ja, det gjorde han. Det er det jeg regnet med han gjorde. Så bare setter vi den der. Sånn. Fikk jo kjempe med litt speed. Får vi bare pushe han litt grann her. Jeg tror det går greit akkurat nå. La oss pushe på venstre side. Han kom også med en sånn der, ja. Ok. Han vil sannsynligvis... Sånn. Sånn. Det er egentlig veldig, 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 veldig like runder her. Overtime. Skal vi se hva vi gjør. Hæ? Hva skjer med det der da? Sånn. Vi må bare gjøre sånn. Han kommer kanskje til å vinne hvis ikke jeg tenker veldig, veldig smart her nå. Så han må jo det gjøre der. Og så får vi bare sette opp en kjempe der. Bombe der. Fordi han skal prøve å få ned den der. Og der vant han nesten. La oss bare gjøre slik. Er du seriøs med meg? Jeg vant. Det var close. Bra spilt. Veldig bra spilt. Vi fikk da gullkiste i da. Men jeg har litt dårlig tid nå, så da blir det bare en episode. Men jeg håper dere likte det. Hvis du gjorde det, ta og like videoen. Hashtag tommelup, please. Si play and see. Kommenter.
Da tenkte jeg å avslutte for i dag, for jeg har litt dårlig tid, men jeg håper du likte videoen. Hvis du gjorde det, ta og like videoen med hashtag tommel opp. Kommenter nede i kommentarfeltet hvis det er du lurer på. Ikke glem å abonner hvis du ikke har gjort det, fordi det setter stor pris på. Så snakkes vi. Ha det da.